Mitt namn är Per Christian Rekdal. Jag ska ha dere i matematik nu utöver hösten. Idag så ska jag starta med lite information om kurset, lite praktisk information den första halvdelen av timmen. Och så därefter så startar vi på det som är verkligt tema och som är businessen här. Jag gör uppmärksam på att vi också tar upp detta här på video. Så att i det ögonblicket den här lampan här blinkar rött, då tar vi upp. Så att det här blir lagt ut på vår nya öppna kursportal Himoldex, som kanske de flesta av er har hört om. Bara så att ni får lite översikt över klassen, hur många har hört om Himoldex? Ja, det är nästan alla. Hur många var på förkurset? Eller vi ska snu på det. Hur många var inte på förkurset? Ja, det är grovt ett 50-50. Okej, så då ska vi ha lite information. Kompendiet, det ligger ute på Himoldex, gratis PDF-version. Men jag anbefaler också att dere skriver ut en papirkopi och har med dere på föreläsningen. Enten köper det på Odin bok och papper. Då blir det en sån version, eller print ut själv, det bestämmer dere. Man har gärna med dere kompendiet på föreläsningen, för föreläsningen kommer att bli väldigt tätt upp mot kompendiet, och jag vill också anbefala dere att skriva rätt in i kompendiet. Det ska vi snart komma tillbaka till. Och det är bara lov att avbryta och spöra frågor, det är lov. Spørsmålet er om det er samme kompendiet som vi bruker forkurset. Forkurset var en liten komprimert versjon av kapittel 1 og 2. Litt spesialdesignet for forkurset. Men veldig likt kapittel 1 og 2 med forkurset, det er riktig. I tillegg så har selvfølgelig hovedkurset mye mer. Ok. Da vil jeg bare se litt om, om kursinfo. Det är 7,5 studiepoäng. Förkunskap. Ingen elementär kännskap till matematiken fördel. Det är väldigt bra om dere har fullfört vidaregående matematik. Och de av dere som syns att matematiken på vidaregående var vanskelig eller inte har haft full matematik på vidaregående. Det var väldigt bra om dere var på förkurset. Men dere må selvfølgelig kompensere lite med insats. För dem av dere som inte har haft matematik på videregående. När det är sagt så har jag lyst att si att i premiere väldigt mycket insats i det kurset här. Trud eller ej, matematik hörs väldigt vanskeligt ut, men insats sätts stor pris på. Det betyder att vi ska snacka lite mer om det på. Där som dere gör övningarna på en skicklig måte, leverer in alla 6 övningarna, kommer på övningstimmen, så vill de övningarna genspegla examen. Så har du gjort övningarna, förstått övningarna, kommit på övningstimmen och fått hjälp till övningstimmen för att lösa uppgiften innan tidsfristen, så ligger dere väldigt gott an i förhåll till examen i december. Med andra ord, i värdsatt insats. Så då har dere en sikker uppskrift i forhold til å være fornøyd når eksamen, når desember kommer. Vi har 4 forelesninger i uka, og to regneøvinger i timen. Det vil si vi har flere av dem. Vi skal snart vise det her. Timeplanen kommer litt lenger ned. La oss bare ta det systematisk. Totalt vil det bli 6 øvinger i kurset. Det betyr at dere får øvinger hver 14. dag. Så dere har en øving som dere skal levere inn hver 14. dag, og det er deadline mandag klokka 12. Og vi starter øvingsopplegget neste uke, altså om mandagen, nå førstkommende, om 6 dager. Da starter første øvings tema, och jag kommer att lägga ut första övning kanske allerede i kväll, i vart fall i morgon, så att ni kan se på hur det typiska är.
Övningstimmar. Var uke blir det arrangerat 3 dubbelövningstimmar med hjälplärare I dessa övningstimmarna ja, ska studenter regna uppgifter. Studenterna kan fritt välja vilken av de dubbelövningstimmarna som han eller hon önskar möta upp på. Ingen behöver på att möta mer upp mer än cirka en i uka eller knappt nog det är för att uppfylla kraven. Men det är lov och alla välkommen till att möta upp på alla tre. Så då har du 3 dubbelövningstimmar i uka och möjlighet att möta upp på. Vi ska visa dig timplanen strax. Arbetskrav. Uppmöte i de obligatoriska övningstimmarna och uppgaven levererat innan gitte frister. För att få tillgång till examen så må följande krav uppfyllas. Uppmöte av 10 av totalt cirka 40 dubbelövningstimmar. Vi har 3 dubbelövningstimmar i uka. Och när vi gånger upp det här med antal uka och så vidare så är det grovt sett totalt 40 dubbelövningstimmar i det kurset. Och du må möta på cirka 10 av dem. Så det är ganska överkomliga krav. Som sagt totalt 6 övningar och 4 av dessa må vara inleverat och godkänt för att få tillgång till examen. Där är ganska strängt. Jag anbefaller också starkt jämför kommentaren med insats och gör alla 6 övningar. Föreläsningen är på tisdagar från 2 till 4, nej från 12 till 2 och torsdagar från 12 till 2. Tisdag och torsdag. Och kvar tisdag och torsdag så går vi rätt på efter föreläsning går vi på 2 dubbelövningstimmar efterpå. Och jag ser för mig det att kvar tisdag och torsdag så kommer det att bli här sammen med en hjälplärare. Så vi blir 2 stycken här nu. Både tisdag och torsdag. I tillägg till måndag. Så då ska ni få mycket hjälp och bättre kapacitet än det ni för exempel upplevde på förkurset där jag var alene och där jag fick hela klassen samtidigt. Måndagar har vi övningar från 11 till 1. Och som sagt tisdag och torsdag från 2 till 4. Vurderingsform 4 timmar skriftlig. Det är det som talar i den sammanhang. Bokstavkaraktär. Hjälpmedel till examen. Det är 2 ting som jag lovar ha till examen. Det ena är kalkis. Och vi ska se lite om kalkisen ganska snart. Och det andra är formelsamling. En formelsamling, det är bara en extremt komprimerad version av kompendiet. Och den blir gitt ut omtrent mitt i kurset, för jag må bara lage först formelsamlingen. Och det betyder att alla de formlerna i kompendiet som är boxade in med rött, för exempel ABC-formeln för dem av dere som huskar det och var på förkurs, dere trenger ikke å huske så väldigt mycket matematik. Allt står i formelsamlingen här och den kommer ut alltså lite senare i kursen. Så det är de 2 tingen dere lover å ha med på examen. En vanlig kalkis och formelsamling. Det är inte lov att ha med sig en sån kalkis app med telefon för att en telefon är online och det får du inte lov till. Så online device är inte lov oavsett om någon har appar som tillsvarar en Casio eller vad det skulle vara så är inte det lov. Online device är inte lov generellt på examen. Så en vanlig kalkis och formelsamling så ska jag snart komma tillbaka till det med kalkis. Ja, och det är kun originalversion av formelsamlingen. Allt det här står i kompendiet då. Det är kun originalversion av formelsamlingen som är lov att ha med på examen. Och grunden till det är att hvis vi printar ut själv så är det så lätt att smyga in extra ark. Och så när det snittåldern på examensvakten är 84,5 år så är det inte säkert att de grejer absorbera allt.
Så det av litt praktiske grunner da. Vet ikke om man begynner å sjekke så mange ting, og det tar bare lang tid, og da spiser vi litt av tida deres, og kanskje spiser av konsentrasjonen deres. Derfor så gjør vi det på den enkle måten. Det der punktet det mange som lurer på. Nei, det gikk ikke. Det lov å skrive egne notater, faktisk også i formelsamlingen, som dere lov å ha med på eksamen. Så hvis dere ønsker å skrive egne highlights under ting, egne kommentarer på ligningene, piler og streker og små ting, så det faktisk lov å skrive håndskrifting rett inn i formelsamlingen som dere kan ha med på eksamen. Man ikke skriver av hele eksempel, slik at du prøver å finne et eksempel som veldig likt med det du har hatt før, slik at du bare skal skrive av, det ikke meningen, så ikke gjør det. Det bare små ting og kommentarer etter hvert som lov, og det vil ikke hjelpe dere på eksamen om dere skriver ned alt sammen, store eksempel og sånne ting, og skriver veldig smått og utnytte alt arket. Det ingen vits. Men som sagt, korte notater, direkte i formelsamlingen, lov å ha med på eksamen. Formelsamlingen blir gitt ut om et par måneder, regner jeg med. Læringsutbytte greit. Innholdsfortegnelse, ja. I tillegg til kompendiet, så anbefaler jeg dere å også ha en lærebok i tillegg. Og den læreboka vi har, kan jeg låne den med to sekunder. Takk skal du ha. Det en lærebok som vi gjerne kan ha i tillegg til kompendiet. Og den ser sånn ut. Og den slik at den her jo mye mer detaljert enn kompendiet. Og siden matematikk så viktig, uansett om dere skal studere logistikk, økonomi eller hva som helst, så det bra gjennom studiet å ha en god oppslagsbok som dere kjenner. Så selv om det frivillig å kjøpe en sånn bok, så vil jeg anbefale at dere har en sånn der, slik at dere kan slå opp når kompendiet blir litt knapt, og dere har et oppslagsverk som dere kjenner gjennom studietiden dere. Så jeg anbefaler å kjøpe en her i tillegg, og kompendiet og inndelingen i kompendiet, det fleste tema du finner i kompendiet, også her. Takk skal du ha. Så skal vi si litt om kalkis. Ja, da skal jeg si litt om kalkis. De aller fleste kalkulatorer kan brukes i det kurset her. Hvis dere har en kalkis fra før, da slipper dere å kjøpe noen ny. Fordi at det ikke avansert kalkusbruk vi skal bruke i det kurset her, men vi nødt til å kunne de elementære operasjonene som vi skal bli kjent med etter hvert. Så ta med kalkisen på forelesningene. Ta med i hvert fall kalkisen på alle øvingstimene, for at vi kommer til å gjøre små ting etter hvert. Men det kurset her, det blir ikke først og fremst et kurs i bruk av kalkulator. Det å forstå matematikk og også prøve å modellere økonomiske system, logistiske system og beskrive det ved matematikk, slik at vi kan gjøre en del ikke-trivielle beregninger og trekke en del ikke-trivielle konklusjoner i forhold til både logistikk og økonomi. Slik at det med kalkisbruk, det skal vi bare kunne elementære operasjoner på, der vi skal ta kvadratrot av et tall, eller ta eksponenten av et tall. Sånne ting kan vi håpe og tro at vi skal greie i løpet av kurset. Så den kalkisen der, Casio, de har bare en kalkis på bokhandelen her, tror jeg. Så de som ikke har kalkis og vil ha en kalkis for hele studiet, kan gjerne kjøpe en sånn.
stemmer dere som har kalkulus fra før, kan dere helt sikkert bruke den dere kjent med. Da trenger dere ikke kjøpe ny. I hvert fall ikke i forhold til kurset her. Et spørsmål. Det mye informasjon på en gang? Men det vi gjør nå, det å gå gjennom kompendiet, da. Som kanskje de fleste av dere har. Og de av dere som ikke har det, kan gjerne gå i pausa og kjøpe det på Odin bok og papir. For da får dere en sånn god papirkopi. Og den kan være god å ha, fordi at de har lagt inn ganske mye luft inni her nå, som gjør at det plass for egne kommentarer og egne notater i timen. Hvor mange av dere skal studere økonomi opp med i hand? Ganske mange. Hvor mange av dere skal studere logistikk opp med i hand? Ja, ganske mange det er. Og hvor mange av dere skal studere andre ting opp med i hand? Ja, det noen av dere er. Og da skal vi prøve å lage det kurset her og spesialdesigne det sånn at jeg går inn og ser på de andre fagene som dere skal ha nå i høst og dere skal ha til våren og så senere. Og så tar jeg de fagene og prøver å sette meg inn i det og lage oppgaver hentet fra økonomiske verden, for eksempel makroøkonomi, mikroøkonomi, bedriftsøkonomi, logistikk, supply chain management, lagerstyring. Og så lager vi oppgaver rundt det. Slik at når dere kommer til det faget senere i høst eller til våren, så sier dere, ja, men det kjenner jeg igjen, det har vi vært borte før. Slik at det å gjøre en innsats i det faget her, mener jeg faktisk vil betale seg også i forhold til andre fag. Ok. Jeg er bare litt spent. Hvor mange av dere hadde full matematikk på videregående? Hva heter det? Er det 2MX og 3MX? Hvor mange hadde maks matte på videregående? Hva er det heter på videregående? R2. R2 og R3? R1 og R2, ja. Ja. Ok, så det var ganske få da, som hadde full matte. Hvor mange hadde litt matte på videregående? Ja, litt mer enn... Hvor mange hadde litt mer enn obligatorisk matte? For jeg tror det er ikke sånn at første året så hadde dere... Det er obligatorisk med matte. Første året. Det kan du ikke velge bort. Som regel. Men dere som valgte litt ekstra matte, mer enn det du absolutt måtte ha, opp med i hand. Ok. Det er jo noe. Vi skal til, kanskje vi skal ta håndsopprekning. Hvem som elsker matte? Kanskje vi skal droppe det? Ja, det er noe. Bra. Bra, det er 10 stykker. Hvor mange tror dere kommer til å elske matte når vi er ferdige med dette her? Det var enda flere. Ja, da har vi en kanon god start, altså. Da har vi en god start. Studieteknikk synes jeg er en viktig aspekt ved å komme... Det er et stort kvantesprang å komme fra... videregående skole, der du blir på en måte passet på, du blir guidet gjennom alt, og du blir obligatorisk oppmøttet til alt, til å komme til høyskole, der det mye større frihet, og du har mye mer overlatt til deg selv. Og det er mange måter å undervise på, både ved denne skolen her, og alle andre universiteter i Norge, slik at det på en måte gjør det ikke så enkelt, og det å si noe generelt om studieteknikk, det er også fullt mulig, men jeg har lyst til å bruke neste 3-4 minutter på å si en spesifikk studieteknikk som for så vidt er helt generell, mener jeg selv da, men som i hvert fall passer godt til dette kurset. Og da vet dere litt hva dere er forberedt på, og jeg vil gå gjennom, hvis dere går på side 8 i kompendiet, så kan alle som har kompendiet slå på side 8. Og da skal jeg gå gjennom 8 punkt, og vi går først da på side 8 og ser der notata.
Punkt 1. Dere behøver ikke å skrive egne notater i egen bok ved siden av, og skrive ned alt de skriver, for da mister dere litt konsentrasjon, tror jeg da. Men hvis dere ønsker å gjøre det på den måten, så er det dere som bestemmer, men dere trenger ikke å skrive ned alt, for det meste står i kompendiet. Ekstra notater, egne ting, egne formuleringer på problem, og det jeg sier at det vi gjør nå på tavla, det står ikke i kompendiet, så skriv det gjerne inn. Sånne type ting, skriv det rett i kompendiet. 2. Kom gjerne forberedt til timen. Der vi slutta i forrige time, vi fortsatt derifra og går grovt sett til 10-15 sider frem. Så vil dere komme forberedt til timen, les til 15 sider fra der vi stoppet sist gang og 15 sider frem, da har dere godt forberedt. 3. Ikke gjør bare minimumen av antall øvinger, som 4 av 6. Gjør alle 6. Etter at deadline har gått ut for innlevering, så går det noen dager, så vil hjelpelæreren rette, og dere får utlevert dem tilbake med OK eller ikke OK. Dere får ikke karakter, men kun godkjent eller ikke godkjent. Da anbefaler dere, og da legger ut også en komplett løsningsforslag på Himmel-X, som dere gratis kan laste ned i PDF-format. Da anbefaler dere, regn gjennom øvingsoppgaven en gang til, sammen med løsningsforslaget. Løsningsforslaget er en A-besvarelse. Da vet dere hvor lite jeg forventer, eller hvor mye jeg forventer. 4. Gjør øvingsoppgavene før øvingstimene. Ikke kom med blanke ark og sett dere ned og begynne å lese, sett dere inn i øvingene når dere kommer på øvingstimen, for 2 timer, det går fort. Slik at dere har gjort, la oss si, 70% da, først, det er så mye som dere greier, og bare de siste 30, da kan dere komme til øvingstimene og gå rett med, eller rett til en hjelpelærer og spør, det her fikk jeg ikke til, hjelp meg med dette. For da slipper dere å rote vekk tid på ting dere greier å gjøre selv. Så da kan dere bruke tiden når dere er på øvingstimen til faktisk å spørre med og hjelpe læreren om det dere faktisk lurer på. Møt opp på øvingstimen. Det er 3 dobbeltøvingstimer hver uke. Det var mandag da. Og rett etter forelesning både på tirsdag og torsdag. Da går vi rett på sak med en dobbeltøvingstime, og jeg blir her både på tirsdag og torsdag i hvert fall. Blir det sånn at øvingsoppgavene blir levert litt i forkant av 14 dager? Ja, det som spørsmålet her, om øvingene blir utlevert litt i forkant av 14-dagersperioden, og det svaret er ja. For eksempel nå så kommer de til å legge ut sannsynligvis øvinger i kveld eller i morgen, slik at dere kan gjøre det, begynne å se på det i morgen allerede, og første øvingstime på mandag, og da blir første innlevering, ja, det står på helt øverst da når innleveringen er, men det er over 2 uker til da, til første innlevering. Så alle er hjertelig velkommen på å komme til på alle 3 dobbeltøvingstimer, både mandag, tirsdag og torsdag, alle er velkommen. Hvis du ikke står på 4 av 6, da får du ikke tilgang til eksamen, men jeg er veldig fleksibel da, så da gir jeg ofte folk en sjanse til dem som kommer dit nå, til å, ok, du fikk ikke godkjent, men lever inn igjen øvingen en gang til. Men hvis dere kommer på øvingstimene og får makshjelp 3 ganger i uka, da er jeg sikker på at dette går bra, for som sagt, her er et fag du kan virkelig putte inn innsats, og det betaler seg. Ja? For å kunne bestå øvingsoppgavene, spørsmålet her, så må du ha halvparten rett. Så det betyr, det er ganske, ja, jeg vil si at det er litt mye å gjøre da på øvingene,
Men jeg tror det mye bedre å ha litt vanskelige øvinger og mye å gjøre, og så går vi heller et steg ned på eksamen. Dere enige at vi går den veien? Så svaret på spørsmålet ditt på øvingene så har du ganske mange oppgaver, og du må minst gjøre halvparten og ha halvparten rett for å kunne få godkjent. Men jeg kan si at basert på i fjor da, så de aller fleste får godkjent altså. Så jeg tror ikke det noe problem. Har dere innsats, så ikke det noe problem. 7. Etter at innleveringsfristen er gått ut, så får dere et komplett sett med løsningsforslag, og det er helt komplett, slik at det er en arbeidsvalgelse. Da setter dere gjerne ned og regner gjennom oppgaven en gang til, sammen med deres besvarelse og løsningsforslaget, gjerne sammenlign, og regner gjennom en gang til. Da ser dere hva som forventes, både i detaljnivå og konseptuelt. Hjelpelæreren, det er grovt sett, veldig grovt sett, 150 studenter her. Da skal hjelpelæreren rette 50 per stykk da, siden vi er 3 hjelpelærere. Og det er ganske mye arbeid. Så som regel så får du bare rett og galt, og så litt kommentarer, her er det feil. Og så får du bare OK eller ikke OK på første siden. For hvis i pålegg hjelpelæreren å rette veldig mye og veldig detaljert på 50 stykker per hjelpelærer, så blir arbeidsmengden veldig stor. Men kan du bruke øvingstiden hvis det er noe at du kan ta det tilbake? Definitivt, vi kan bruke øvingstiden til å diskutere både gamle øvinger og nye øvinger, og da får dere muntlig tilbakemelding av meg eller hjelpelæreren, så svaret på det er definitivt ja. Kom på øvingstiden, der kan dere bare gjøre denne ukes øving, og vi kan se også på de gamle øvingene som dere lurer litt på. Det jeg også bruker å gjøre på øvingstimene er at hvis det er veldig mange som har trøbbel med oppgave, så gjør jeg en del av oppgaven på tavla for alle sammen, og i alle fall hjelper dere i gang, hvis det er mange som lurer på en oppgave. Eksamen i desember blir laget etter mal på den erfaringen vi sammen har i øvingene og forelesningene. Så de av dere som møter opp på alle forelesningene, leverer inn alle 6 øvingene. Det er ikke så veldig mange da. Ja, 6 det er jo en del, men det er jo litt arbeid. Men de som gjør det, ligger kanongodt an til eksamen. Så det er i deres hender, og dere bestemmer hvor godt eller dårlig dere ønsker å være forberedt når desember kommer. Ja, det var 8 punkter. Synes dere det har høres greit ut at vi går gjennom sånn? Ja. Et spørsmål til 8 punkter. Hvis ikke, så går vi på side 12 i kompendiet. Kan alle slå opp på side 12? Og side 12 i kompendiet står litt om Himolde X. Det skal jeg gå veldig kort gjennom, for det tror jeg dere vet. Det er en åpen kursmortal, og alt kursmateriell og alt sammen blir lagt ut på Himmel.dx. Kompendium, formelsamling, øvinger, løsningsforslag, beskjeder, videoer av forelesningene. Der kan dere se om igjen forelesningene. Og hvis dere er syke en dag, så kan dere også se det på video. Jeg skal snart vise dere litt om det. Og det dere kan gjerne gjøre, last gjerne ned alt som er på kurset og ha det lokalt på PC-en deres. Fordi at om kanskje et par år når dere er i andre kurs, så vil dere ha dette der. Og det er jo lurt å ha en lokal kopi av kompendiet, hvis dere vil ha Adobe og lese det elektronisk. Så kan dere gjøre det, for da har dere en lokal kopi. Og la oss si noe, dere kommer i yrkeslivet om noen år. Og så sier dere, ja, søren, det lærte vi i matte, hvor er det hen? Så kanskje har dere på en PC, så slår det opp. Så tenk nå, hvis dere blir ansatt som revenue analytiker i SAS, og skal finne ut, sa det til dere som var på forkurs, og skal finne ut om det lønner seg for SAS å overboke, for det gjør de. SAS overboker med
med overlegg. For det at i det lange løp så lønner det seg for SAS å overboke. De går på en smell av og til, men i det lange løp så lønner det seg. Og skal dere gjøre, hvis dere blir ansatt i SAS og skal gjøre beregningene i en sammenheng, så vet dere, ja, i matte ja, på høyskolen så hadde vi det der en gang. Hvordan gjorde vi det? Kan dere slå opp? Har dere det elektronisk? Ja, i tillegg så kommer videoer, ja, av alt sammen. Skal vi se. Hvis vi går dit og... Skal vi se. HI Molde X. Dette tror jeg skal gå fort igjennom, for dette tror jeg dere kan, altså. Her er portalen vår. Den ser sånn ut. Hvis vi går her på alle emner, så får vi en liste over alle emner her nå. Men det er ikke alle emner som har video. Og hvis du går hit, fag høsten 2013, så det er grovt sett disse fagene her som skal være på video nå i høst. Og det er titelfag som skal være på video. Og det er bedriftsøkonomi 1 ser ut til å bli, i hvert fall foreløpig. Hvis vi får et ekstra kamera, så skal vi også prøve å absorbere finansregnskap 3. Vi greier ikke å få, ikke helt fått det enda, for vi mangler litt kamera, vi har mangler litt utstyr, men jeg håper det kommer. Event logistics er det, informasjonsteknologi, praktisk programmering, forretningsprosesser, ledelse i presentasjonskultur, styringsmodeller i logistikk, forkurset var det, mitt kurs er det, og SEM 500. Og enda flere blir det nok neste år. Dette er videofaget. Så hvis vi går inn på vårt fag, som er matte 100, så ser vi her, si litt om det, og så har vi noe som heter materiell for evne. Trykker på den knappen. Da blir vi kastet over til fronter, og det kjenner dere til, kanskje. Mange har hørt om fronter, eller brukt fronter før. Ja. Og da ser du det, at jeg har satt en velkomsthilsen, det er greit. Og så la jeg ut kompendiet 20. august. Her ser du datoen, ikke sikkert dere ser dette der. Men jeg la ut datoen 20. august. Og her har jeg altså lagt ut det med øvingslærere. De er spikere. Tirsdager, en setter Erik. Mandager mener jeg, en setter Erik. Tirsdager, en setter Hege. Og torsdager, en setter Galina. Og Galina, hun snakker engelsk. Og det er kjempebra å komme på torsdager og snakke med hun i stedet for meg. For da går ting på engelsk. Det er kjempegod trening. For særlig dere som er økonomer og logistikere, som har hele verden som deres arbeidsfelt. You need to know how to speak English. To discuss in English and do everything in English. Det er tross alt bare 5 millioner som snakker norsk, grovt sett. Men det er fryktelig mange mer som snakker engelsk. Og når dere kommer ut i den virkelige verden, da er ikke alltid norsk går. Please show up Thursday and we will speak English all of us. På øvingstimene. God trening. Gratis engelsk trening. Ja, og her har jeg satt e-mailadresser og sånt til hjelpelærerne, fordi at er noe dere lurer på i forbindelse med retting, innlevering, så snakk direkte med dem og gjør en avtale med dem. Litt tullete sagt ekstremt. Jeg har ingenting med øvingene å gjøre. Det er hjelpelærerne som styrer. Ja. I lager alle øvingene. I lager dem. Det er mye arbeid. Det er et godt spørsmål, det er jeg som lager det. Og det er spesialdesignet til det kurset her. Men det jeg kan si da, bare som en liten kommentar til det gode spørsmålet, er at over hele verden, over alle universiteter i verden, så å si, så eksisterer et sånt mattekurs som vi nå har. Det er kanskje det mest utbredte kurset i verden, at når du kommer på en høyskole, da er det matte. Du må ha det for å gå videre her i verden. Det vi gjør her i Molde er det at vi spesialdesigner det kurset her. For at jeg kjenner det dere skal gjennom i forhold til logistikk, i forhold til økonomi, også det er sikkert noen som går på sportmanagement, og også sykepleie. Så jeg kjenner hva dere skal utdanne dere til. Så det kurset her er spesialdesignet til dere.
Så dere vil ikke finne et tilsvarende spesialdesignet kurs noe så fryktelig mange andre plasser, ja, jeg skal til å si i verden faktisk. Fordi dette spesialdesignet til dere, slik at det best for det dere møter til høsten og til våren og videre i studiene deres. Så bare en liten detalj som jeg vil si. Hvis vi går tilbake igjen til Himmelde X, så vil jeg bare vise dere forkurset, en liten ting som dere sannsynligvis vet, og da får vi en sånn videoknapp, og den videoknappen den kommer på i kveld på vårt kurs når jeg laster det opp i ettermiddag. Og hvis vi da går på et hvilket, og her ser vi da at det kommer fortløpende, og så dato her på de forskjellige videoene. Og hvis du går på en hvilken som helst video, så blir det en pop-up, og da blir det en video til YouTube, da, for alt ligger på YouTube. Helt avgjørende, men det her kan dere vel. Ha på HD-kvalitet 1080, for ikke ser dere ikke noe. Ha på makskvalitet, for dere har så kraftige PC-er i dag, at det går stort sett bra. Ha makskvalitet, da greier dere å se. Og jeg kommer også til å skrive sidetallet på tavla. Den hver tid så skriver vi opp hvor igjen i kompendiet, så kan du ha kompendiet foran dere, mens dere ser på videoen. Ja, en gang til spørsmålet, jeg forstod ikke spørsmålet. Hva endrer jeg? For eksempel så står det forelesning 107 grunnleggende. Ja. Og så gjør jeg, ja, så er det 110 grunnleggende. Ja. Ja, det et godt spørsmål. Altså det en spør om navn, vi kan endre litt navn. Og du ser at, sånn jeg har gjort her da, det at alt som har med 100 å gjøre, i kapittel 1. Alt som har med, du skal gå på statistikk da, for at det mye bedre. Skal jeg vise, det var veldig godt spørsmål. La meg vise det en spør om her. Statistikk, for det var i vår. Der ligger gamle videoer fra i vår. Og det jeg gjort her, det har jeg tatt alle sånne, oi sånn. Alle 100 videoer, det kapittel 1, beskrivende statistikk. 201, det som sannsynlighetsregning, så der har vi 1, 2, 3, 4, 5 timer. Kapittel 3, kombinatorikk. Kapittel 4, betinget sannsynlighet. Kapittel 5, tilfeldige variabler, forventning og varians. Ja, så skal vi bare søke, filtrere på forelesning, slik at det ikke blir sånn, ja. Kapittel 6, simultane sannsynligheter, så vi kommer til å dele inn i kapittel. Det kommer de til å gjøre. Så alt blir ikke ei smørje. Vi deler inn 100 kapittel 1, 200 kapittel 2, 300 kapittel 3, og så videre. Bra spørsmål. Så det kan brukes til repetisjon og alt mulig. Hvis du går på side 14 i kompendiet, da vet jeg ikke om jeg tenkte å repetere det her så mye. Materiellet for emnet, der finner du alt kompendiet på side 14 i kompendiet. Her ser du hvor du finner ting her på Himmelde X. Jeg tror dere vet det, så vi bruker ikke tid på det. Du går på side 15. Da kommer du til å bli kastet på den åpne delen av fronter. Så der finner du kompendium og alt mulig rart. Og her legger jeg ut det på, hvis du trykker på rom her, så da får du beskjeden. Og som sagt, der finner du også e-mail-adresse til hjelpelæreren når vi kommer så langt. Vi skal begynne med øvinga. Greit. Da går vi på kapittel 1, side 20, grunnleggende emner. Hva slags forventninger har dere til det faget her? Hva tror dere at dere kommer til å lære? Hva har dere lyst til å lære? Har dere noen formening? Noen av dere som var på forkurset spurte spørsmålet, og jeg spurte spørsmålet.
om hva er nytten og hva er vitsen med å ha matematikk. Hva skal vi bruke det her til? Hvis dere får det spørsmålet, hva skal vi bruke det her til, og er det noe vits å ha matte? Hva ser dere for dere at dere vil ha svart? Er det noe vits å ha et mattekurs? Det som blir sagt her, og som dere ikke hører da, det at de som har vært på forkurset har nok sikkert fått et innblikk i at hvor viktig det her er i forhold til hva det kan brukes til. Jeg håper at dere blir enda mer overbevist når hovedkurset her er ferdig. La meg ta et lite eksempel fra økonomiens verden, og det nevnte jeg så vidt på forkurset. Hvert år så blir det utdelt Nobelpris i Stockholm. Det er i mange disipliner, blant annet økonomi. Mange av dere her er økonomer, og hvert år får altså, blir det delt ut en økonomipris, Nobelpris, i Stockholm. Og det jeg kan si er at det er ikke hvert år at den prisen i Stockholm blir tildelt økonomer. Det er også flere matematikere som har fått Nobelprisen i økonomi, selv om de ikke er økonomer, de er matematikere. Og det er fordi at som matematiker, og det at vi skal ha det kurset her nå, lære oss matematikk, gjør at vi har så godt våpen til å angripe reelle økonomiske problem, at forstår du matematikken, og også selvfølgelig da litt økonomi, så har du en kjempe våpen til å kunne løse store, komplekse problem. Så en dør åpner både til økonomiverden, men også logistikkverden, er faktisk å kunne i hvert fall elementær matematikk, og der vi skal løse en del problem som etter hvert ikke er trivielle. Husk på en ting. Det vi kommer til å gjøre nå i matte, det er tilsynelatende å løse en del enkle problem. En del av dere som var på forkurset, sier at ja, men det problemet her var så enkelt, det kunne nesten ha sett løsningen med en gang. Og det er rett, en del problem som vi presenterer her, gjør vi på den måten. For da ser vi at det stemmer med intuisjon, vi greier nesten å løse på strak arm, men samtidig kan vi gjøre det også litt sånn rigorøst matematisk. Om noen få år når dere kommer ut i en virkelig verden, da problemet ikke er så trivielle at dere kan bare se løsninger på strak arm med en gang. Hvordan skal dere da angripe og løse et litt komplekst problem? Jo, det er da vi må gå tilbake og støtte oss til matematikken. Og da greier vi å løse problem som faktisk er ikke trivielle, og så kanskje også bryte med naiv intuisjon. Det betyr at å kunne det matematiske språket og greie å formulere og modellere et økonomisk problem, beskrive det i matematiske termer, vil gjøre oss i stand til å løse ikke-trivielle problem som gjør for eksempel at under visse betingelser lønner det til å kunne svare, så kunne vi kunne svare på spørsmålet: lønner det seg for SAS å overbukke på ruta som er veldig presset? Hvis dere blir ansatt i SAS, så greier ikke dere å bare bruke naiv intuisjon på å si noe fornuftig om hvor mye eller hvor lite SAS skal overbukke. Du må ha en begrunnelse i det, og du må ha løst et litt komplekst problem for at sjefen din i SAS virkelig skal tro på det når du sier at jo, vi skal overbukke så og så mye. Vi skal overbukke med 5 personer på den flighten til Las Palmas. For eksempel, basert på historie, så vet vi at det kan skje, når det er et fly som tar 160 personer,
så är det i snitt så så är det 5-6 personer som inte dukar upp av oförutsedda ting. Så det betyder att visst vi inte överbokar så är det 5-6 platser som till enhver tid är ledig på flyget till Las Palmas. Som vi egentligen kunde ha gitt någon andra. Och därför så chanses oss på att de överbokar och tar 5 personer extra. Och så går de på en smäll av och till för att ja, nu dukar faktiskt alla upp. Och då är 5 för lite folk som står igen. Då måste SAS betala sig ut av situationen med gratis hotell. Och du får också en kompensation. Och du har kanske varit ute för dig själv. Och det kostar SAS ganska mycket pengar. Men i det långa löp, över ett helt år för exempel, så går de på smälla så sjeldent att de faktiskt kan sälja 5 biljetter mer än det de har plats till. Det där kan vi modellera matematiskt och komma fram till en välbegrundad konklusion som vi kan praktisera i SAS. Detta är ett av flera exempel på det vi kan bruka matematik till. Så, ska vi ta oss en pause? Så som sagt, på Odin bok och papper så kan dere köpa en papirkopi för den av dere som inte har kompendiet.